idé, du, om å ta på gummikalasj på slaget. Og ta på gummikalasj. Gummikalasj. Terje Sporsheim! Sitt og se på dette greiene der enda! Du er jo sykelig opptatt av den der rana! Nei, det er vel ikke! Sett på noe annet! Ok, da. Har du sett på TV 2, eller er noe rart med det? Konseptet er å ta en gjeng med tapere. Og en pakistaner som ser ut og hater. Til å plukke ut en digging med skapere. Ja, ble du smartere? Ja, det er klart jeg ble. Til og med den blonde damen vi fikk hakeslepp. Rødtoppen sa han ikke har sett maken til. En kar som klarer å få kaffe til å smake til. Men uansett, midt mellom alle blendende oppfinnelser sitter det noen kjendiser med svimlende forbindelser. Og en lukke spenn festet sammen med noen binderser. Og de siste fire linjene her sier ingenting. Gummikalasj. Alle sammen som er med i syv. Gummikalasj. Alle som vil ha litt mer syv. Gummikalasj. Gi meg fire billetter til. Gummikalasj. Ha, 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 ha. Ja, vi svever på en sky. Eller sitter i et fly. Jeg vil gjenføres på ny. Eller spille i revy. Var det refreng, eller? Ja, det var liksom 50 cent, sånn fly, sky, give me five, bitch. Nei, kan noen hente Sivert Høie med å sette, eller? Åh, kanskje får være litt til, da. Ja, nei, eller kanskje litt. Kan vi heller bare drite det og rappe litt? For andre rappere som driver og lager radio-hit. Ta seg på Erik og Chris, ja, de fortjener jo this. Hvis du synes denne låta suger, og du tror at det grunner meg, må du banke litt fett inn i Nepari, for det er ikke meg, det er deg. Så her i kemneren, jeg lurer på hva jeg har i garasjen. Jeg er en Rolls, en Jag og Hureplantasjen. Men jeg lurer på hva du har i bagasjen. Jeg har fire truse, en sokk og gummikalasjen. Gummikalasj, ja, vi svever på en sky. Gummikalasj, eller sitter i et fly. Gummikalasj, jeg vil gjenføres på